Yo gutta, velkommen tilbake til en ny motovlog på Plopp Moto. Jeg må flytte speilet mitt. Jeg håper dere likte den forrige videoen jeg laget, og jeg setter stor pris på en kommentar hva dere syns om de andre videoene, og hva som eventuelt bør forbedres. Om det er bra, eller hva dere syns. Så uansett, jeg har en trist nyhet å begynne denne videoen her med, en super trist nyhet. Til alle dere som forventet å se en syk Suzuki DRZ på Harehandel, dere får dessverre ikke gjort det, fordi jeg får ikke dratt på Harehandel. Jeg reiser vekk akkurat to dager før jeg drar til Harehandel, eller før Harehandel der, så reiser jeg, så det blir dessverre ikke noe Harehandel på meg, gutta, til dere som hadde håpet på det. Det er jævlig trist, men sånn er det bare. Skal det varmere strøk, som de sier, så det blir nok bra det også. Så det er litt sånn kjip melding å komme, men vi har andre gode nyheter. Det kommer fortsatt videoer på kanalen. Det kommer fortsatt videoer på kanalen, det gjør det. Og det er helt supert, eller hva? Det er helt supert. Så faktisk, brått så bestemte jeg meg for å stikke ut og filme siden det var et jævlig deilig vær da, men jeg har vært på telttur, så jeg kom litt sent igjen, og jeg tenkte jeg skulle filme litt, men så det var jeg så sliten, så jeg tenkte jeg bare skulle sove litt først, og så la jeg meg ned, og sovnet jeg brått i 2-3 timer. Og da tenkte jeg bare, så våkna jeg, så var jeg så sliten, så tenkte jeg bare, skal jeg gidde å dra og filme nå? Eller skal jeg bare få litt baller og bare gå ut og filme? Og så bare fikk jeg meg noen baller og gikk ut og filme, altså. Så jeg har akkurat filmet faktisk en video til Dawson Norwegian Guys, som jeg kommer til å legge ut her. Det er en liten oppdatering på hva som skjer i Dawson Norwegian Guys. Så mest sannsynlig denne videoen her kommer til å komme ut mye senere enn det Dawson Norwegian Guys videoen gjør, men gå gjerne inn og se på den hvis dere ikke allerede har sett den. Jeg er litt usikker på hvor vi skal kjøre oss, fordi jeg har liksom ikke planlagt det her noe særlig. Jeg bare tenkte, la meg gå ut og kruse litt på sykkelen, kjøre litt rundt, kose meg, du vet, sånn som alle gjør når de kjører sykkel. Deilig sommervær, deilig og varmt. Slipp å sitte og fryse når du kjører. Men, oi, sola er så lav da, altså. Det er helt sykt. Sola er faktisk lavere enn noen gang, tror jeg. Men jeg tenkte jeg skulle spørre dere om noen tips til videoer. Hva dere synes jeg burde legge ut, for eksempel hva temaer motovloggene mine burde handle om. Forrige gang så lagde jeg en video om veien til MC-lappen, og det tror jeg er en ganske bra video, for det er mange, jeg får masse spørsmål om det, og jeg føler liksom at det er et tema som jeg er liksom veldig innenfor å snakke om på den kanalen her, for det har veldig mye med den kanalen her å gjøre. Det er mye yngre folk som kommer og ser på og liksom lurer på hvordan skal jeg ta MC-lappen og sånn, så hvis dere ikke har sett den videoen, se den forrige videoen jeg la ut. Der er veien til MC-lappen, uansett om du kjører lett eller mellomtung. Kanskje tung også, jeg vet ikke, det er kanskje det samme på tung også. Jeg tror kanskje det er det samme på tung også. Så det er hele veien opp. Jeg prøvde å forklare alt så godt som mulig. Selv om jeg kanskje er dårlig på å forklare, men dere har en ganske on point forklaring der. Det er helt sikkert. Så vi har sett videre nå, så kommer det til å bli vanlig med videoer, akkurat som det har vært. Jeg spurte dere om hvilken dager dere ville se videoer på, så folk sa mest fredager. Men jeg er litt usikker, hva synes dere, skal jeg legge ut en video i uka, eller skal jeg legge ut to?
Jeg var litt usikker på det, altså. Litt om, selvfølgelig, jeg skjønner kanskje at folk vil se to videoer i uka, men så de som føler at hvis jeg legger ut to videoer i uka, så er det ikke alltid jeg kommer til å klare å få lagt ut to videoer i uka, så det blir sånn, åh, hvor er videoen han er? Så han skuffer meg, han får ikke lagt ut videoen. Men samtidig, hvis jeg sier at jeg skal legge ut videoer to ganger i uka, så er det på en måte litt mer å jobbe mot, da. Men jeg vet ikke, nå tar jeg snart Erling for loppen, så da skal jeg begynne å kjøre med han, Quality Muffin Life. Da kommer jeg til å kjøre så mye jeg kan med han, fordi det er lenge siden nå, så jeg og Erling pleide alltid å kjøre før på sommeren, mye sammen. Jeg, Sandra og Erling var mye og sånn. Så det kommer til å bli fett hvis, når Erling får mellomtunglappen nå, fordi da slipper han å sitte på eller kjøre moppa sin, og kan liksom kjøre ordentlig sykkel. Er det litt av duke, eller? Så det gleder jeg meg til. Looking forward to it, Erling. Ah, den sola dreper oss. Og det lyset her vil ikke bli grønt. Eller hva? Hva har han der kjørt helt? Der da. Endelig. Prøver også bare litt av mye wheelie, men det blir feil som vanlig. Tenkte jeg skulle steppe opp gamet mitt og gå og trene litt på wheelies etterpå, så bare vent og se noen videoer frem nå, og plutselig så er det masse bra wheelies. Nei da, jeg var ikke da. Det var en fyr som kommenterte at jeg aldri kommer til å lære meg wheelies. Så, ja. Men sannsynlig så kommer jeg aldri til å klare å lære meg wheelies. Det er umulig. Så, sånn er det. Men gutta, jeg håper at alle som ser på tar, er litt snille med meg, deler videoene til vennene sine og alle som kjører og sånn. Tagg gjerne folk i bildet mitt på Instagram. Tagg gjerne noen kompiser du pleier å kjøre med. Fuck oss. Ja. Åh. MLG Pros. Ok, hvordan skal jeg få på med handskene nå? Kanskje ikke det var så MLG Pro allikevel. Jeg trodde jeg hadde alt under kontroll, men nei da. Tror ikke den, nei. Oi. Den fikser bussterminalen også. Åh, den solo, hvorfor kjørte jeg den veien her? Vent litt nå. No hands, fuck off, yes. Så jeg planlegger faktisk at det er mulig at jeg drar på sommertur i år. Jeg drar kanskje på en tur med motorsykkelen. Så det var faktisk en god nyhet jeg burde fortelle dere. Jeg tenkte å vente litt med det egentlig, men jeg kan jo bare fortelle dere. Så jeg skal kanskje på en sommertur med sykkelen oppover i Norge. Med kjæresten til søstra mi. Fordi han holder på med mellomtunglappen og han også. Så det er nice. Jeg er ikke helt sikker på hvordan turen blir enda og sånn, men vi får se. Jeg må sjekke om jeg får fri og litt sånn også. Men uansett, jeg burde se frem til, jeg lover det. Det kommer til å bli deilig også. Det er ingenting som slår motorsykkelturer. Så det skal nok bli bra. Jeg lurer egentlig bare på om vi bare kutter videoen her, liksom vi har ikke så mye mer å snakke om akkurat nå, så jeg føler at dette er bra nok, jeg har holdt gamet mitt oppe, så
Hvis dere likte videoen, legg gjerne en like. Vi er snart på 500 subs, så hvis dere ikke allerede er subscriber, legg gjerne en subscriber. Vi har også stor pris på det. Også selvfølgelig, legg igjen en kommentar om alt jeg spurte om i stad. Altså, husker du det? Eller husker du det ikke? Må du spole tilbake og sjekke nå? Neida. Legg igjen en kommentar, og du bør huske hva jeg spurte om, for det er 24 grader ute i dag! Vi snakkes i neste motovlogg, gutta, som er når jeg er i Kypros. Så jeg må forhåndslage en. Yes. Vi snakkes!